Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. Det har nå blitt en drøy over måned siden jeg laget en video. Forrige video var 26. desember. Så det her blir da egentlig første videoen i 2016. Og det er 9. februar når jeg filmer. Det vil jeg si er bra. Fordi jeg vil egentlig lage videoer. Så nå har jeg bestemt meg. Jeg skal få til en video i uka. En video i uka, det er første mål. En video i uka. Om rett og slett hva jeg gjør en dag. Eller om jeg filmer fra flere dager, jeg vet ikke. Men jeg skal få til hvert fall en video i uka. Mer kan jeg ikke love. Hvis jeg gjør noe spennende, kanskje det blir flere. Jeg vet ikke. Men så tenker jeg, vil dere bare se sånne vlogs som jeg sitter sånn her og bare preker sånn? Eller vil dere for eksempel se at jeg går ute, at jeg gjør noe, at jeg, ja. Så, en ting da. Etter hvert så har jeg tenkt å skaffe meg en GoPro og feste på motorsykkelhjelmen. Fordi de fleste vet kanskje at jeg har en motorsykkel. Så når det blir kjørevær igjen, så kjøper jeg GoPro og mikrofon og lager motovlogs. Og hva tenker dere om det? Og ja, hva tenker dere om det? Og så, ja, en video i uka. Hvertfall. Gjør jeg noe spennende da, så blir det blått to dager en uke. Det blir fortsatt en video til neste uke der igjen. Men en video i uka. Hvem da? Jeg har ikke helt bestemt meg, men jeg håper på, ja, hvem da blir enklest? Hvis vi sier onsdag, tror jeg egentlig kan bli det enkleste. Fordi da gjør jeg ingenting på onsdag. Jeg sitter stort sett alltid hjemme og gamer Black Ops 3 stort sett. Det er noe jeg skal nå snart. Om kanskje en drøy kvarter eller noe. Så ja. Ja, det var egentlig det jeg skulle si. Jeg håper at det blir sånn her nå. Fordi jeg har lyst til å lage videoer, jeg har lyst til å lage content. Jeg liker å lage videoer, jeg liker å lage content. Jeg liker å redigere, jeg liker å filme. Jeg vil vokse, jeg vil gjøre noe. Jeg vil liksom gjøre noe da. Jeg har det jeg driver med nå. Jeg spiller innebandy igjen da, det jeg begynte med. Men det er bare bedriftinnebandy, så det er stort sett aldri trening eller noe. Det er stort sett bare kamper. Og så står jeg en del på skøyter på Sarpsborg stadion. Flere som vet hvor det er en. Så det er liksom det jeg gjør da. Så, ja, det er det jeg gjør. Skøyter er bare for moroskyld. Jeg spiller ikke hockey eller noe, men jeg spiller hockey på isen da. Men jeg spiller ikke hockey. Så det var vel egentlig det jeg skulle si. Jeg håper dere da vil legge en like på denne videoen. Kommenter under på de spørsmålene jeg har spurt om. Og subscribe hvis du ikke har gjort det. Vi har over 260. Jeg håper det blir flere. Og flere. Og flere. Så snakkes vi i neste video.